Jeg heter Birna Hensen, og jeg ætler meg å stille opp for Javnaðarflokkin kommande løgtingsval. Det gjør jeg til å være vid til å styrke og trygge velferdssamfunnet. Særlig brenner for bostøvn, utbygging, mentan og list. Som en av teimene og jeg flott hjem etter 18 av flere år utenlands, så gjør jeg at avbjørngene i samfunnet noe helt nå enn da jeg får henne i Lestrarørenden. Vi mangler bosteder, og i løtene i tørren til nekvån få høskende teg over høttet, bra fanges. Hæson vil jeg strøyes for å finne hverandre løsninger på. Tallet av folk som nærmer seg utbygging økt månedende. Jeg underviser av min navn, og her opplever jeg tydningen av at politiske skipene følger vi menneskene innen skolegång og utbygging. Så vil jeg arbeide for at vi skaper til en unge, og kommende etterlige best mulig omstøver av virke under. Eisen det gledelig å studere hvordan mentene løper blommer i førjen. Som utbyggende leiklist av frøyinger har jeg min helt store avhånd. Vi er så nekv donalige listefolk her i landet. De ryker okkom ved listerlige eggleggingen og vimerskingen som får okkom å studere okkom sjølve og okkara samfunnet i en øren jøse. Listene vil til å skape okkara mentene samleggene, og tog vi å gjøre listene best mulig sømter. Tog bjør jeg meg fram, og tog stedlig opp for Javnaðarflokkin.